disse dager så skal Re kommune ta en viktig avgjørelse om hvilken av nabokommunene de har lyst til å slå seg sammen med. Her i Tønsberg så har vi tatt en runde rundt i gatene for å høre hva de mener Tønsberg har å tilby Re. Bor du i Tønsberg? Nei, nå har jeg flyttet til Larvik, men jeg savner Tønsberg veldig. Hva er det du savner? Jeg savner alt. Jeg savner alt, egentlig. Min er akkurat stor nok til at man har alt man trenger, men liten nok til at man føler tilhørighet til stedet og til menneskene og butikkene og gatene. Og det er mye store. Og den er fin. Den er, altså, det er en pen by. Sånn alt. Re lurer på hvilken kommune de skal slå seg sammen med. Det høres ut som du liker Tønsberg. Det er Tønsberg. Ja. Det er Norges fineste by. Hva tenker du er positivt med at Re og Tønsberg slår seg sammen? Jeg tenker at det er positivt i forhold til at det vil jo skape en større enhet, altså en større bystatus. Også spesielt for Re, som kanskje ikke er så kjent som Tønsberg. Det vil jo kanskje samtidig innebære flere arbeidsplasser på kryss, og at bedrifter kan etablere seg i storkommunen. Så det ser jeg som en fordel. Hva liker du med Tønsberg? Tønsberg er en utrolig hyggelig by, både på sommer og vinter. Det er hyggelig folk, det er et pulserende liv, godt med butikker og kultur og muligheter der, så det er positivt. Hva liker du med Tønsberg? Nei, det er hovedsakelig nærheten til både sjø og skog og land, liksom alt er tilgjengelig på uten lange turen. Men betyr det kanskje at vi hører sammen? Alternativt da, jo. For folk drar jo både til og fra hverandre. Vi har gjort det i mange år, tenker jeg. Hva tenker du i forhold til sammenslåing med Re og Tønsberg? Det synes jeg virker som en veldig god idé. Re har jo litt av det landlige å by på. Samtidig så har du jo Revetalsentrum som har blitt veldig bra. Og så har du jo Tønsberg da, som har masse fine butikker. Du har Torvet, Brygga. Så har jo Tønsberg sentrum jobbet hardt for å få opp litt aktivitetsnivå i byen, som jeg synes de har klart veldig bra. Så jeg synes de to kommunene virkelig kunne gjort noe godt. Når du møter folk fra andre steder i Norge, og de spør hvor du er fra, hva svarer du da? Gamlebyen Tønsberg. Jeg gjør det, jeg sier ikke Re. Nei. Du er fra Re? Nei, jeg bor i Re. Ja. Ja. Mm. Hvordan beskriver du hvor Re ligger? Litt på utsiden av Tønsberg, nærmere Oslo. Hva liker dere med Tønsberg? Vi liker at det er lett å komme inn til sentrum. Så liker vi at det er lett å bevege seg fot i hele sentrum. Så liker vi veldig godt området med Brygga. Hva liker du med Brygga? Restauranten og maten. Maten, ja. Ja. Og stemningen. Ja. Og så liker vi veldig godt at det er mye skog og natur veldig tett på rundt byen.